var en kar her om dagen som kom bort og sa at jeg var for lavt i gamet til å få det til bra. Så jeg tok og la ned fire linjer som om man la alle former for overgåelse. Så det åpenbart at det ikke holder å bla opp med noe baby love låter. Du burde få på noe bedre enn det du holder på med. Så få med deg overlegenheten til han der endless. For han fortalte bare fakta fra start, men hvem vet? Det så mye hatere som aper etter tapere. De gaper etter fame, men han forlater deg for damene. Men damene forlater deg til slutt, for da var penga vekk. Så hele kretsen er kaputt selv om du trenger venner. Og ikke tro på det de sier om at du god mann. For du like on fire som en fucking suleboer. Og om du ber meg om et råd, så bør du ha deg vekk. Det eneste du får av meg flat hånd og harde smekk. Hvis du ikke vil ha smekk, kan du bli ram di ram da. Da bør du holde deg litt vekk. Kan bli ram di ram da. For jeg på mitt siste trekk. Jeg ser på gamet som et sjakkspill. Så hvis du ikke vil ha smekk, da bør du pulle deg vekk herifra, kis. Mitt navn Endless, du kjenner til det. Du kjenner ikke til Mika, men du kjenner til E. Det typen som alltid får ting du vil til å skje. Så hvis det var noe du skulle si, så kan du legge det ned. Jeg veit du legger det ned. Det det jeg gjør, folkens. Jeg lager både beats og låter til jeg dør, folkens. Og til jeg dør kommer til å ta lang tid. Så jeg ser for meg en revolusjonerende framtid. Yo kompis, det ikke så smart at du legger sammen to og to, men ender på start. Det så mange som prioriterer fame og pistasje, at av og til kan det lønnes at man velger å dra. Og så vender man tilbake på streken, alle kan se det. Enten det bra å ha med seg flere, eller så ender det i helvete når man alene. Så dra på ferie, ellers kan du nok forbanne deg mer, og det blir smekk. Hvis du ikke vil ha smekk, kan du bli ram di ram da. Da bør du holde deg litt vekk. Kan bli ram di ram da. For jeg på mitt siste trekk. Jeg ser på gamet som et sjakkspill. Så hvis du ikke vil ha smekk, da bør du pulle deg vekk herifra, kis.